Ja, jag visste inte hållet var. Så jag bara, det var första sexmatchen. Men jag hej, här är vi. Jag har mitt fint. Nej, flott. Älskar den, jag bara kör ut som en stor dildo på bordet. Det är säkert många. Okej. Okay. Du pratar för helt fnatt när liksom en är längre ut i bilden än jag är. Där ja, nu snackar vi. Har du inte dyna under dyna? Men nu har jag kan... dyna. Bara du. Du ska fan du va. Tack. Hejsan folkens och hjärtligt välkommen tillbaka till en ny video och med Victor! Yeah! Holdt jeg på å kalle deg Oscar? Oscar, ja! Du ser litt ut som en Oscar. Synes du det? Ja, en Oscar, en medalje. Er det Oscar winner? Yeah. Yeah! Jeg spurte dere jo på Instagram over hvem YouTuber jeg burde ha med meg i under dyna neste gang, og majoriteten av dere sa Victor! Det så koselig! Jeg har fått inn masse spørsmål, og mange av de jo til deg. Så, let's roll! Oi! Når mistet du jomfrudommen, og var det til en gutt eller jente? Jeg mistet jomfrudommen min når jeg var 16, og mistet jomfrudommen min til en jente. Var det en bra opplevelse? Det var det. Det var på en måte første gangen til oss begge, så begge var litt sånn klein og litt sånn. Ja, ja. Jeg bare tenker tilbake på det. Hvem er det som har den ringetonen? Det er... Alle dager. Du er gammel, du. Ja. Snart 30 år. Vent litt, jeg skal gå inn. Hjemmetelefonen. Ja, hallo. Ja. Hva er sånn krebs? Fann er det? Er det noe inni fitte? Hæ? Krebs? Aldri hørt sånn. Hva er sånn krebs? Åja. Det er mange som kan jo ha krebs i, eller... Aldri hørt sånn krebs? Det er krab, krabby, altså krab, krab, krebs, krab, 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 krab. Hva faen? Krabby. Krebs. Krampe? Nei, det er en kjønnssykdom, tror jeg. Sånn, de kaller det for sånn krabber, liksom. Krabber, altså crabs. Okay. Krabbis. Hva er best å knulle, damer eller menn? Ja, men det er et godt spørsmål. Men det er din mening, da. Det vil jo ikke si at det er sånn er det. Nei, liksom. Men sånn som jeg opplevde det, har ikke noe med kjønn å gjøre. Det har mer med, liksom... Kjemestri. Ja, kjemien, ja, men kjemien, ja. Alt har med kjemien mellom to stykker å gjøre. En god kjemi med en gutt, og du kan få god kjemi med en jente, og da kan det bli skikkelig bra. Altså, selv om jeg er heterofil og bare har sex med gutter, så betyr det ikke at alle er like gode. Tro meg. Sånn er det ikke. Jeg rater det sånn noen nesten, sånn 4 av 10. Er sant? Ja, men noen da, ikke alle. Nei. Jeg er ikke heller. Neida, det skal jeg ikke. Er det vanlig å like porno i 7. klasse? Det er veldig normalt. Jeg vet ikke hvor tidlig du begynte å tenke sånn og være kåt og sånn, men jeg husker helt i starten så lastet jeg en sånn Kamasutra-spill, hvor man kunne se, det var tegneseriefigurer som viste posisjoner, og det så jeg på da. Ja. Det var ganske tidlig. Vi hadde jo ikke wifi hjemme, så jeg dro hjem til venner og lastet det, og så dro jeg hjem. Vet du, jeg tror ikke jeg begynte å tenke på det en gang før jeg var sånn 15 år, kanskje. Og Nei. Det er ganske sent, faktisk. Men det jeg tror er at det har blitt mer normalt nå å være yngre og kåt, fordi at det er på en måte blir mer snakket nå, føler jeg, enn da vi var 15. Det er liksom litt mer sånn åpent, og det er mye lettere tilgjengelig. Ja. Mange kommer liksom mer over det på internett og sånt. Ja, nå er det jo gratis porno overalt. Ja. Det vet jeg alt om. Don't we all. Hvordan vet man at man er bifil? Det er faktisk et skikkelig godt spørsmål, fordi jeg har brukt mange år her på å finne ut at jeg var bifil, egentlig. Men siden du hadde sex med en jente først, trodde du da at du var heterofil? Ja, ja. Ja, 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 det trodde jeg kjempelenge. Og så plutselig klinet jeg med en gutt på fest, og så fant jeg ut at, oi, jeg likte det her også. Ja. Det var på en måte etter det at jeg begynte å liksom utforske litt mer også med gutta, for å prøve å finne ut, ok, hva er det her? Og så utforsket jeg litt med gutta og sånn, og så fant jeg ut, oi, jeg liker det her. Og så var jeg sånn, ok, jeg er homofil nå da, eller? Da prøvde jeg jo ut igjen. Ja. Utforsket jeg med jenta igjen, ja. Som jeg hadde gjort før, og da likte jeg fortsatt det, og da var jeg sånn, nei, ok. Men, da er jeg jo bifil da. Ja, fordi det jeg tror som skaper så mye tanker som blant unge er jo at det er så mye labels, og du skal på en måte hele tiden prøve å finne, ok, men hvor er det jeg hører til da? Men prøv å bare fuck it, og
prøv deg fram. Det er flere ganger som ung hvor jeg tenkte sånn, jeg kunne se på puppene til jenten i klassen og tenkte sånn, ha, det er jo litt interessant, og av og til under porno så kan jeg se på kvinnekroppen, jeg ser på mannekroppen, men jeg gidder ikke tenke sånn, åh, kanskje er jeg biseksuell, eller er jeg bare bi-curious, eller hva er jeg? Jeg bare, fuck it. Møter jeg en jente på byen jeg synes er attraktiv, og vi kliner, så ok. Da gjør vi på en måte det. For jeg synes det stresset som barn går gjennom nå er så forferdelig trist. Prøv ikke å henge deg opp i hvem du tiltrukkes av. Du blir tiltrukket av den du blir tiltrukket av. Det er så godt å høre da, fordi at jeg synes det er akkurat sånn det skal være. At man bare liksom tar den tria man trenger, og man trenger ikke å stresse med å kalle det noe som helst. Man blir forelsket den man blir forelsket i, og man blir kåt på den man blir kåt på. Altså det, sånn er det. Det er lett å være som det er på en måte. Ja. Man må ikke alltid ha et navn på alt. Nei, jeg skjønner jo det at det er jo litt sånn, du vil vite på en måte hvem er jeg på en måte. Men det er ikke alltid det finnes et svar på det heller. Hvor lenge siden er det du hadde sex? Det er så trist. Det er så trist. Er det greit å være homo? Det er så greit å være homo! Helt seriøst, jeg skulle ønske jeg var bifil. Altså, du har så mange å velge mellom. Faen så befriende. Det er veldig fint å ikke ha så veldig mye begrensninger. Ja, det homofile miljøet også. Det er så... Pride, for eksempel. Ja. Det finnes jo ingen finere dag. Du kan gå splitter naken med et løvblad på tissen, liksom. Og det er alle bare... Det er sånn her, det er ingen begrensninger. Jeg elsker det. Tips for å unngå røde prikker etter barbering. Har du slitt med det før? Oi, ja. Har du funnet en måte å bli kvittet på? Noen huder bare er huder, kan man si det flertall. Noens hud er bare veldig sensitiv. Jeg har fått veldig sensitiv hud. Men det finnes jo masse forskjellige type sånn barberingsutstyr, da. For å ikke få det, så... brukt sånn barberingskrem som du dusjer av i dusjen. Fordi sånn, da fikk jeg det. Jo, men sånn krem, ja, så slipper du å bruke barberhøvel. For jeg tror det er det mange reagerer på. Det er bladene mot huden. Ja. Er Victor topp eller bottom i senga? Oi, jeg liker alt da. Du blir godt kjent nå da. Ja, det blir vi. Hvordan kan man komme ut av skapet til venner og familie? Finns det noe fasit på det? Hvordan har du det? Har du gjort det? Eller har du bare funnet ut av det? Nei, jeg tenkte jeg skulle gjøre det med denne videoen. Ja! Nei, altså, man kan gjøre det på veldig mye forskjellige måter, men jeg fant det at når jeg ville gjøre det, så ville jeg ikke gjøre det så veldig sånn seriøst, ikke sant? Nei. Så jeg gjorde det gjennom et spill. Et spill? Ja. Ok. Du var et bøss. Ja. Jeg spilte bøss med foreldrene mine, der jeg kunne lage mine egne spørsmål da, som de skulle gjette på og svare på. Og nå fikk jeg frysninger på hele kroppen! Og så var det sånn, det siste spørsmålet var sånn, hva er den største hemmeligheten jeg ikke har fortalt? Ok, nå. Får jeg frysninger på hele kroppen? Wow, det er sånn. Og mamma og pappa bare sånn, hva kan det være? Og pappa bare, I like to suck dick. Det var akkurat sånn jeg sa det. Så sa jeg at jeg var bifyllet. Ja, og de var jo veldig støttende da. Og var bare sånn, åh, takk for at du delte. Vi er glad i det. For en kul måte å gjøre det på. Hvor fin måte. Ja. Sånn sa jeg det til dem da. Bortsett fra det så har jeg jo liksom sagt det litt til venner. Litt sånn i hytt og pine. Litt sånn. Dere vet når man setter seg ned med vennene sine og deler ting og sånn. Så plutselig bare. Ja. Men til de som ikke har bøss da. Hvordan kan man ellers? Ja, jeg har ikke peiling. Jeg har funnet ut at kanskje det letteste er bare å... plutselig bare, kanskje si det over middagsbordet mens du har spist middag, eller ta deg mens du og foreldrene dine vasker sykkel, eller vasker bilen, eller gjør rent hjem, eller... Ja, nei, altså det er mange måter å gjøre det på. Jeg tror man bare må bruke sin egen tid til å finne ut av hvordan man vil gjøre det, og når man vil gjøre det. Bare liksom, ikke rush det, bare bruk den tiden du trenger. Det kan være fint at man bare plutselig kommer hjem med kjæresten sin, som kan være enten Arne eller Anna. Kjempe sammen. Får man fortsatt utflod etter man har hatt mensen? Det har du så lenge du har mensen. Da har du utflod. Noen har det mye, mens andre har det lite. Og noen har det helt vanlig. Det er veldig forskjell på meg fra måned til måned. Nå går jeg på p-piller, da, så jeg slipper mensen heldigvis. Så det er ganske digg. Hvordan skjeve ræva? Å gud, det her. Altså, det er så digg med en glattbarbert rumpe. Men fy faen, og vondt det gjør etter noen dager når det begynner å vokse ut igjen. Å gud, og jeg går rundt og klør og klør og klør. Og jeg er sånn, når du går i sentrum, og du gjerne litt srett i tillegg. Å fy faen, da tar jeg nærmeste do, og så finner jeg papir, og så bare sånn... Klør! Eller så... Hva skal man gjøre da? Jeg synes ikke det er så ille. Å gud, da har jeg bare veldig grov hårvekst i rumpa. Det finnes jo mange forskjellige måter å gjøre det på. Jeg tror jeg gjør det på en litt tung måte. Men jeg står oppreist, og så tar jeg liksom hånda, og så drar jeg rumpa til siden. Liksom en rumpeballen, og så bare... Og så gjør jeg på andre siden. Ja. Egentlig ganske greit. Men jeg vet at noen sitter på huk. Jeg sitter på huk? Ja, det er ganske mange som gjør det. Litt... I dusjen. I dusjen, ja. Bare være veldig forsiktig.
Ja. Veldig forsiktig. Fordi det gjør vondt å kutte seg i rumpa. Har dere brukt sexleketøy før? Ja, jeg har prøvd det. Jeg føler meg ganske kjedelig der, fordi jeg har eid en vibrator, og det er det. Ja. Føler jeg lukter vondt etter jeg har gått på do? Kan det være at jeg har sopp eller noe? Hvis det er tisset ditt og at det lukter skikkelig, så kan det jo være at du må drikke mer vann, egentlig. Enkelt og greit. Sånn er det vel for både menn og kvinner, tror jeg. Ja. Så jeg vet ikke om det er etter do, eller om du generelt lukter dritt. Da kan det jo være, ja, enten sopp, for det kan lukte. Eller så kan det være bakteriell vaginose. Vet ikke hvordan det er med gutter og sopp. Hvordan funker det? Kan få sopp på tissen, kan man ikke det? Jo, man kan det. Jeg har aldri opplevd det, så jeg vet egentlig ikke noe om det. Men altså, så lenge man holder seg ordentlig ren og vasker seg ordentlig og godt, både under forhud og overalt, så tror jeg gutta godt klarer å holde seg med, altså. Ja, jenter kan jo få det ganske lett. Ja, og gutta kan jo også det hvis man ikke vasker godt nok og ikke drar fram forhuden når man dusjer, ja, og kukeosten, shit. Ikke lett den ligge og godgjøre seg. Nei, første kjæresten min hadde det hele tiden, og jeg skjønte ikke hva det var, så jeg bare... Nei. Ja, jeg visste ikke hva det var, så jeg bare, det var første sexpartneren min, ja, sorry. Og jeg bare sånn, ja, jeg vet det, det er disgusting å tenke på det. Jeg trodde bare det var sånn, det er sant. Kommer mensen en gang om dagen, eller flere ganger? Mensen kommer i lengste fall en uke i måneden. Du har det kontinuerlig i fra med 3 til 6 dager. Jeg er så heldig at jeg har det bare sånn 3-4 dager. Hvis Victor hadde vært jente for en dag, hva ville han gjort? Det er et godt spørsmål, ikke? Det er et godt spørsmål. Hva hadde du gjort? Jeg tror jeg ville ha stasjet meg opp skikkelig og så gått ut på byen. Bare fått masse drinker og sånn. Ja. Hadde jeg vært gutt, så hadde jeg ligget og runket hele dagen, tror jeg. Du hadde, ja. Ja, det tror jeg. Helt ærlig. Ja. Jeg hadde sikkert ville ha funnet litt mer ut av, ja, av vaginene og sånne ting, og hva som funker og hva som ikke funker og sånne ting. Det hadde jeg nok absolutt gjort. Ja. Hvordan skal jeg si til kjæresten din at han har dårlig ånd? Åh, vet du hva? Jeg føler så med deg. Nei, av Kenneth og Nei, ikke min nåværende kjæreste. Jeg sitter og shit-togger, ja. Kenneth. Nei, men hvis kjæresten min nå har dårlig ånd, så sier jeg jo det bare til han med sånn, du, men dere har, er jo har det litt dårlig ånd. Ja. Men vi har jo vært sammen ganske lenge nå. Ja. Men jeg husker på ungdomsskolen, så var jeg sammen med ei. Ok. Og hun hadde alltid så dårlig onde, og hun elsket å tunge kyss. Nei, å liksom gud, sånn, Malla. Åh, jeg tørs ikke å si noe. Men jeg vil jo egentlig bare si at jeg tror til og med dem, selv om de blir litt flau, så tror jeg de også setter pris på hvis man sier fra bare sånn, du, du har litt dårlig onde, nå har du lyst på en tyggis. Ja, bare si det på en sånn snill måte. Ja, jeg hadde en jente i klassen som hadde sykt dårlig onde, husker jeg. Og jeg og en til, vi kjøpte SP12, så satt vi det i skapet hennes. Det er så slemt. Uten å si hvem det var, eller? Ja. Oh, nei. Det er ganske dyrt, så du burde takke ja. Ene kjønnsleppa mi er kjempelang. Er det normalt, love you? Det er helt normalt. Og jeg har faktisk hørt at det er studier på at det er mer normalt å ha ulike lengder på kjønnsleppene enn å ha de helt sånn... Sånn som man ser på porno. Det er litt sånn ballene til guttene. Ja. Mine også er forskjellige, og jeg har flere veninner med folk som er forskjellige, og sånn er det. Er det merkelig å bruke vibratoren til faren til veninnen din? Ja, det er litt enkelt. Når jeg har mensen, får jeg så vondt i ryggen at jeg ikke klarer å sitte eller stå. Tips. Åh, I feel you av og til. Jeg har egentlig ikke så mye mensensmerter, men noen ganger så får jeg sykt vondt i korsryggen. Jeg kan ikke sitte eller stå eller ligge eller gjøre noe som helst. Men kjøp en sånn varmepute som du kan ha varmt vann i, og så legger du det på. Det løsner. Det er helt lille. Har dere noen gang vært usikre på dere selv? Ja, mange ganger. Jeg kan fortsatt være litt usikker på meg selv en dag i dag, jeg. Men hvordan da? Det kan gå alt ifra liksom utseende, på valg jeg tar, på hva jeg skal gjøre i livet, eller ting jeg sier til folk. Da du var yngre og sånn. Åh, ja. Og da var jeg jo også usikker på min egen legning, og visste ikke hvem jeg var. Så det var jo, det sleit jeg jo veldig mye. Mm. Og ikke nok med at man sliter med å finne ut av det selv, men i tillegg skal alle andre dømme deg og prøve å finne ut av det samtidig, ikke sant? Så det er en veldig sånn tung tid. Alle andre rundt deg er også usikker på seg selv. Ja, det er akkurat det. Ja, det er jo det. Man tror man er alene om ting hele tiden, men det er man aldri. Jo, har du kleineste sexhistorie, eller? Oi, ja. På en måte så var det da jeg mistet jomfrudommen min. Nei, altså det som var greia var at på en måte jeg hadde runka rett før i, så jeg kom ikke.
For i alle dager gjorde du det? Fordi jeg visste ikke... Stopp i det, så! Jeg visste ikke at hun var klar. Ah. Og så, ok, men det gentleman jo. Ja, men det var litt sånn... Vi lå jo kyssa mye og ofte og sånt, og så ble jeg ganske kåt. Og så... Ja. Jeg visste ikke om hun var klar til å ha sex eller noe sånt. Fortsatte vi på en måte senere og sånt, og så plutselig visste det seg at hun var klar. Så begynte vi å ha sex. Å, oh, faen. Men jeg kom jo aldri da. Nei. Men det gjorde jo ikke hun heller, så... Men det er veldig gentleman gjort da. Ok. For en morsom sexhistorie. Ja, det er det klart. Værste kandidat. Det var sorry. Nei, men det var det. Så gøy at du ville være med. Så gøy at jeg fikk være med. Ja. Jeg ville ha vært med lenge. Ja, men så bra. Du må jo bare sende melding da. Ja. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det. Hei da.